på meg ansiktsmaske, så derfor ser jeg tullet ut. Det her er Mash Golden Tan, og jeg liker den veldig godt. Den lukter veldig godt. Man får skikkelig glow i hud etterpå. Føler man bare litt sånn gussen i huden. Det har snødd masse i natt, så det er skikkelig julestemning ute. Det snør faktisk enda, ser jeg. Og her er jeg oppe først. La meg først i huset, og oppe først. Som den gamle dama er. I dag er det Eva bursdag. Jeg skal ta og ringe henne en gang. Jeg fikk video av at hun åpnet bursdagsgaven min. Så skal jeg facetime henne. Gjør sånn der. Med meg maske opp, det er veldig bra. Hallo? Hallo? Gratulerer med dagen. Takk! Kapsen på igjen. Det er rett og slett nå fordi jeg ikke har vasket håret, så det ser støkt ut. Nå er jeg på vei ned til Bislett, for jeg skal spise lunsj med Silje, og jeg skal gi deres julegave. Så det blir veldig koselig. Det blir en startet alltid dagen med å bare chill, så rolig, og så bare den der Nicki Minaj-lyden. Jeg er ikke helt ferdig med videoen, men det er ikke noen krise, for jeg skal ikke noe mer ut av huset enn dette i dag. Så jeg kan få rett hjem og gjøre den ferdig. Andre søndag er advent. Jeg har fått et tillys i adventskalenderen, så jeg ser et mønster. Så jeg tror nok det blir et lys hver søndag. Julaften er jo på en søndag også, da, så det betyr det at jeg får et lys på julaften også. We'll see. Det er jo ikke så veldig mange dager til jeg skal åpne alle, faktisk. For hvis du ikke så den videoen da jeg sa det, så skal jeg jo reise bort. Og jeg gidder ikke å ta med meg alle, eller jeg gidder ikke å ta med meg hele kalenderen. Så jeg skal åpne alle dagen før jeg er ferdig. Så vi ses på Laundromat Café. Så jeg har jo gaven til Silje og de i en normalpose. Og nå ser jeg Silje stå utenfor kaféen med en normalpose. Twinning! Hello, jeg er med Silje. Og vi har fått kaffe og te og brus og vann. Drikker det julete? Ja, det er julete. We're thirsty bitches. Jeg må kjenne om jeg trenger sukker i den. Ja, det her er julelunchbord. Ja, vi prøvde jo å skulle møtes en kveld, men det gikk ikke. Jeg tror faktisk jeg vil ha sukker i. For en gang skyld. Take it all out. Take it all out. Spørsmålet her er så godt for meg da. Veldig koselig å møte Silje. Da jeg dro derifra så får vi innom butikken. Og jeg så potetgull med smak av julebrus fra Sørland Chips. Og det her har jeg hørt om, men jeg har ikke smakt. Så nå kjører vi en taste test. Jeg er veldig spent. Oi! Det lukta rød julebrus. Det smaker rød julebrus. Så rart. Men godt. Altså, overraskende godt. Og det smaker sånn, det er salt, men så er det også julebrus. Shit! Det er helt sykt at de får julebrussmak. Men altså, julebrussmaken er jo en kunstig smak, sånn at du må jo kunne tenke. De her potetene er fra Skarnes. Der har jeg slekt. På tirsdag skal jeg møte
venner, så da skal jeg ta det med meg, sånn at de også kan få smak. Nå er det sånn jeg vær, det er liksom minus 0,7, så det er rundt 0. Og da blir jeg så svett med vinterklær på når jeg kommer hjem. Så jeg måtte bare lufte litt. Jeg ser jo at denne appelsinen har blitt helt grønn. Så den skal nok kastes før jeg fær hjem til Bodø, sånn at jeg slapper å henge en nasty, mugla appelsin i vinduet. Da jeg pakket inn Nora sin gave, så ble jeg faktisk fri for... Eller ikke fri, men to av fire band var tomt. Så jeg kjøpte en når jeg var på ekstra. Så planen nå er å få videoen helt ferdig. Den er så å si ferdig, men bare ordne thumbnailen og få den ut og sånn her, sånn at den er klar til klokka fem. Jeg liker å få ut videoen klokka fem. I går ble det kjempesent, men når det er lørdag og helg og sånn her, så føler jeg at det går greit. Og så må jeg vaske gulvet og tørke litt støv. Det er min arbeidsoppgave denne uka. Hva annet var det jeg tenkte på? Jeg tror kanskje jeg skal, for jeg har jo pakket inn masse gaver, men har ikke fått ordnet pakket. Gavekortene. Så jeg tror det heter ikke gavekort, det heter pakkekort. Ja. Så jeg tror jeg skal få ordnet det. Er det noe annet? Jeg følte at det var så mye jeg var sånn, å det må jeg gjøre. Ja, jeg kommer i så fall på det. Men nå får videoen ut. Jeg kjøpte meg en Monster. Jeg drikker så sjeldent energidrikk. Før så kjøpte jeg det ganske ofte, men nå gjør jeg ikke det. Men nå kjøpte jeg en. Jeg skal drikke det. Selv om jeg har drukket to kaffe i dag, så er den, ja, klokka er 2:50, så det går helt fint. Cookies, det var det jeg skulle gjøre. Det var bra. Jeg minnet meg selv på det. Nå kom Kieran hjemme fra butikken, og han hadde kjøpt en liten gave. Så vi har årets julechips. Som han nettopp har smakt på. Jeg er sorry, og jeg måtte kjøpe de til Carolina. Så, ja, vi blir, vi, ja, ja. Vi morfer inn til samme person snart. Yeah. Snart jeg var vegan, liksom. Da kan du spise så mye du vil av jule... Ja, ta den fra oppe. Det var de jeg lagde sist, men nå har jeg noen endringer. Ja. Nå er det bare hvit sjokolade, og ikke hvit melk og melk for sjokolade. Og så lager jeg de mindre. De var større enn dette. De var 120 gram per stykke. Ah. Og du lagde de i går? I fjor? Nei, jeg lagde det i november. Ah, husker jeg ikke. Jeg tror ikke du var hjemme da. Mm. Eller du hadde lagt det da. For jeg gjorde det på kvelden. Mm. Mm, mm, mm. Ja.
Ja, men. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather around the fireplace and no one cares about guests. Så nå har det stått i en halvtime i fryseren. Så det her er ikke alle, det er noen få på det andre brettet. Men nå skal jeg ta det i ovnen. Og jeg legger de langt ifra hverandre. Jeg hadde pittelitt mindre smør enn det som skulle være. Jeg trodde jeg hadde akkurat 125, men det var pittelitt mindre. Men jeg tror det skal gå bra. Så må jeg sjekke hvor lenge de skal stå i. Nå må jeg huske at de her er mindre enn de var sist, så jeg må ha de pittelitt kortere. 12-14 min. Ok, de er enda ganske varme, men jeg har veldig lyst til å smake. Nei, du må det. Ja. Skal vi se. De ble fremdeles ganske store, så jeg må tok de. Wow. Oh, yeah. Oh. Vi får se om de ble bedre enn de forrige. Mm. De ble bedre. Mm. Ja, men de ble så mye bedre enn sist. For nå hadde jeg mindre... Kanskje du kan se den boka om kanalen? Mm, tror jeg. Bare spise. Spise. Jeg har mindre sjokolade. Og jeg har mindre nøttmeg og mindre ingefær. Den gangen? Ja. Ja, ok. Så det smaker bra. Så de er mye søtere og ikke så... Kvitteri. Tengig. Ja. Mmm! You got it, girl. Yeah. Oh my god, de cookiesene ble så mye bedre enn de ble sist. Jeg er så fornøyd. Så jeg skulle ønske jeg hadde litt flere, men jeg lagde de nå fordi jeg skal gi noen av de i gave. Eller skal jeg egentlig gi alle i gave. Spiste en nå, skal jeg gi resten i gave. Så da får jeg lage en ny batch hvis jeg trenger en eller annen gang. Men på... onsdag skal jeg lage brownies, og da får vi jo litt søt dessert da. Så nå sitter jeg egentlig bare og fargelegger ferdig noen julekort. Jeg tror det her er det siste. Good. Og så skriver jeg på gavelapper, så jeg liksom har hentet litt gaver som jeg skal skrive gaver på. Nå kan jeg fjerne det svære lyset her. For nå skal jeg ikke fargelegge, og nå har jeg sett litt på YouTube, og så skal jeg begynne på The Santa Claus 2. Så er jo en av i går. Her er det høyt produksjonsnivå av ting, men sånn er det vel i desember. Drikke litt julebrus gjør jeg også. Det er det cozy. Jeg tender lyset jeg fikk i dag. Det er lukta Savage Garden, tydeligvis. Se på denne søte gaven. Så liten, og så stort kort. Så jeg hadde vært å styre litt med innstillingene på kameraet, som gjorde at den bare filmet i 4 sekunder, og drev å styre, og ja, det ble ikke noe bra. Så dette lille klippet er det eneste jeg har av det siste klippet for dagen. Men takk for at dere så på. Vi ses i morgen, og husk å gi en liten tommel opp hvis du likte videoen. Jeg har lagt oppskrifter til de her cookiesene i beskrivelsen av denne videoen. Jeg anbefaler de på det sterkeste. Det er jo egentlig gingerbread, de heter Gingerbread New York City Cookies,
Og som jeg sa I videoen, så hadde jeg fjernet litt og endret litt. Sist jeg lagde de her, så lagde jeg de med hvit sjokolade, melkesjokolade og mørk sjokolade. Det skal egentlig bare være hvit sjokolade. Men denne gangen tok jeg bare med hvit sjokolade. Og jeg tok 100 gram mindre sjokolade, noe som også var veldig greit. For jeg synes 300 gram var litt mye, så det var 200 gram nå. Og så fjernet jeg litt av muskatnøtten og litt av ingefæren, fordi at... Jeg synes de ble for krydret, så hvis du prøver den, så vil jeg anbefale å kanskje prøve litt mindre av de. Med mindre du veldig, veldig glad I typ sånn amerikansk/britisk gingerbread, men jeg liker bedre enn norske pepperkaker. så ja, jeg synes de var så gode, og skulle virkelig ønske jeg hadde flere, men alle skal bli gitt bort I gave, faktisk. Jeg spiste den ene, men sånn det. Så vi ses. Had a job. It came true.